Denne Yarisen er helt ny. Alt er nytt og forbedret. Det er ikke en eneste del som er med fra gammel modell. Bilen vi filmer i dag er en topputstyrt Premier Edition. Den kjennetegnes blant annet ved en unik rød og sort fargekombinasjon og masse utstyr. Yaris er en av de mest kompakte bilene i klassen. Bilen har beholdt den utvendige størrelsen, men blitt enda romsligere innvendig. Her sitter du godt i gode seter, har et fint skinnratt med mulighet for varme, og enkelte utstyrsgrader har delskinnseter med røde kontrastsømmer og panoramatak. Yaris er bygget for å være den sikreste småbilen i verden. Bilen er også den siste generasjonen Toyota Safety Sense, med sensorer som registrerer biler, fotgjengere og syklister, og bremser for deg. Yaris har fått en helt ny hybridmotor på 116 hk. Den har fått høyere effekt og vesentlig lavere forbruk. Utslippet har gått ned med 19% fra forrige generasjon. I elektrisk modus kan du kjøre helt opp til 130 km i timen. Bilen har stillere, raskere og mer naturlig akselerasjon. Den har selvfølgelig trinnløst automatgir, og bilen lader seg selv når du kjører nedover eller bremser, så du trenger ikke å tenke på lading. Kjøreegenskapene har også blitt mye bedre på den nye modellen. Nytt er at hybridmodellen kan trekke til lenger. Cruisekontrollen med radar holder hastigheten og avstanden til bilen foran deg. Og skiltgjenkjenningen gir deg beskjed om fartsgrensen. Håper du synes dette var nyttig. Stikk innom din forhandler for å få vite mer.